Hei og velkommen til en ny episode av Gameweek. Du visste kanskje det at det er mer enn 4,3 millioner fantasy-spillere verden over. Men visste du at han som leder er nordmann? Vi har fått besøk av Knut Hebekk for å spørre hva som er hemmeligheten bak suksessen. Heng med. Gameweek presenteres av Jensens Bøffhus. Men da må jeg bare få lov til å ønske deg hjertelig velkommen, Knut. Velkommen til deg og Øyvind. Vi kan jo starte med din start på fantasy denne sesongen her. For du ligger som nummer 1 i verden. Ja. Og ikke bare det, du har ledet i 8 runder på rad. Ja. Nå skal jeg ta et klisjé, men hvordan føles det? Det har føltes veldig ordentlig ut, egentlig. Så det er vel liksom gått mer og mer opp for meg. At det er populært spill, da. Ja. Ja. For at du begynte å spille i fjor, stemmer det? Ja, det stemmer vel cirka det, ja. Og så ga du deg ganske tidlig i fjor, eller? Ja, jeg greide ikke å følge med helt, så da fikk jeg ikke oppdatert laget. Nei, men så gikk det en liten faen i det, som du selv har sagt. For da er din sønn på 16, han spiller også, en ivrig spiller. Ja da, så han spiller og har holdt på hele tiden, han og kompisen hans. Hvordan går det med han? Det er jeg faktisk usikker på, men jeg har tror på mange millionplasser. Ja. Men hva tenker han om at du gjør så bra da, og du ble intervjuet av NRK? Nei, nå synes jo han det, jeg tror han synes det er litt ordentlig, nå. Han synes vel det er greit, tror jeg. Han eldste skulle helst sett at jeg uteble. Ja. Hva tenker du, Gode, om prestasjonen til Knut? Nei, det er helt vanvittig at vi sitter her med nummer 1 i verden. 4,3 millioner spillere. Han leder 8 runder. Leder med over 50 poeng. Ja, vi kan se her. Her er topp 10. Det er sjokkerende bra. Virkelig. Det er 47 poeng ned til andreplass, og så er det vel 75 poeng ned til topp 10. Det begynner å lukte en god plassering her, Knut. Ja, plassering tror jeg, altså jeg ligger bra an. Så fordelen min er jo nå utover at jeg kan vel velge ganske safe. Ja. Ikke sant? Og ha såpass brukbart med penger har jeg sett, i forhold til de som er nærmest, at jeg kan spille av de gutta som i utgangspunktet de fleste spiller da. Vi skal bare se kort på laget ditt. 94 poeng forrige runde, som sagt. Men meg og Gode har jo lurt litt på den trioen du har på topp. Du bruker ikke nok bare 2 av de da, men du har Benteke, du har Aguero, som spilte forrige runde, og så har du Anichebe på benken. Ja. Er du fornøyd med den trioen? Nei, det er jeg ikke akkurat nå. Men jeg gjorde et valg her nå i jula. Jeg var veldig usikker på om jeg skulle få en Aguero. Benteke har jeg egentlig litt tro på i fremtiden. Altså, han vet jeg er en bra målskårer, og det ser ikke så halvgærent ut. Bortsett fra neste kamp kanskje, men så kommer en del kamper hvor de kan gjøre det bra igjen. Ja. Og han er vel den som kommer til å skåre goal for det laget. Så hvis Palace helt tatt skårer, så tror jeg i hvert fall stor tro på at han kommer til å skåre en del av de goalene. Ja, de har jo fint program, som du sier. Vi skal snakke litt om chips da, Gode, for Knut har brukt 2 chips. Ja. Han har brukt triple captain, og han har brukt bench boost. Det kan bare spørre, Øyvind, hva tenker du om det? Er det et valg som kan få skjebnesvange konsekvenser? Ja, det kan det få. Da kan det ryke seieren i verste fall. Ja. Det ligger veldig mye poeng der, og hvis det er noen av rivalene dine som har chipen igjen, så kan det være oppe i 100 poeng. Ja. Du hadde vel en bench boost som ikke gikk så bra. Ja, stemmer. Nei, altså det var vel, jeg vet ikke, altså det var ganske tidlig i spillet hvor jeg ikke var helt inne i hvordan jeg skulle gjøre det, tror jeg. Så tenkte jeg, hvorfor ikke smelle til med en benchboost? Hva er dette for noe? og det gikk ikke så bra da. Men triple captain traff jeg på. Ja. Da fikk jeg Coutinho inn. Så de som spiller nå, altså i hvert fall det jeg har følt med på, de fleste har nok brukt triple captain. Det er kanskje det som har en benchboost. Men mange av de som ligger fremst har for så vidt egentlig brukt en del av de korta, skjønt. Ja, for du fikk 1 poeng på benchboost. Ja, det var noe sånn. Det var elendige saker. Ja. Ja, det er litt trøst for oss som ligger bak da, at de har chippen igjen og har mulighet til å hente litt, men du har et forsprang nå og er flytsonen, og det er der det ligger på den nummer 1-plassen, vil jeg tro. Vi kan bare kjapt, Gode, snakke om hvilke spillere nå som du føler at du er nødt til å ha fremover. Ja, det er jo mange av det samme som vi har snakket om før. Du har Tottenham som ser fryktelig bra ut nå. Det er lagt om til en 3-5-2-formasjon der wingbackene er mer offensive enn tidligere, og både Ellie og Eriksen også er det.
Så har du Sanchez i Arsenal, som man må ha. Alonso, Chelsea, Baines, Everton, en jeg har lyst til å ta inn. Mange interessante nå. Det er the usual suspects. Hva tenker du, Knut? Har du noe? Nei, altså, altså Tottenham imponerte meg, og Kane imponerte meg mye, egentlig, for han var veldig ofte inne for boksen. Og det lukta egentlig flere mål enn de 2 han skårte. Så det var litt sånn... Og Tottenham har aldri sett bedre ut, Nei. tør jeg nesten påstå. Så det er absolutt liksom Tottenham i form med Kane på topp. Så sånn, liksom angrer litt på at jeg har de 2 nå. Men jeg ga jo Kane en sjanse og bomma på den, og da ble han ut, da. Ikke sant? Men hadde jeg beholdt han, så tror jeg han hadde vært resten av sesongen da, tror jeg. Samtidig er det mange andre spisser som leverer. Zlatan, Lukaku, Defoe. Giroud skal visst være klar igjen til helga. Skal han det? Siste rapport. Men er det noen billigspillere som dere vil anbefale de som ser på nå, som er på midtbanen igjen da? På midtbane er fortsatt Phillips, Stanislas. Koster litt under 6 millioner. Har spennende program. Er veldig delaktig i det der lag skårer. Og det er vel de lagene som kan ikke komme til å få blanks i runde 28. Eller 26 for den saks skyld. Det skal vi litt tilbake til etterpå. Hva tenker du, Knut? Jo, nei, det er jeg selvfølgelig enig i. Og så har jeg sett litt på han der Matic i Chelsea. Han har jo assistkongen denne sesongen. 6 målgivende. Er jo bunnsolid på midten og brukt hele tiden. Og han kommer til å slumpe inn et goal eller 2 i løpet av sesongen også. Så han har ikke skåret det nå. Nei. Vil ikke du heller ha Pedro da? Er ikke han mye dyre? For han her er 5 millioner. Ja, han er dyrere. Jo, da jeg vil heller at Pedro egentlig i utgangspunktet har hatt råd til det, men det spørs hvis du skulle få penger for oss å bruke på noe andre fremover da. Nå venter jeg på hat-trick i neste. Men så må vi snakke om en mann som virkelig har fått til å gå på skinner igjen. Han som står på drakta bak der, Peter Crouch. Ja, 3 mål og 2 assist på 3 kamper. Altså, nå er ikke han en mann nødvendigvis du tar inn på laget, men som i stedet for en Anit Chebe da. Du ville mye gjerne heller hatt Crouch på benken. Ja, når du sa liksom du skulle prate om Arnautovic, så tenkte jeg Crouch med en gang. Ja, han har jeg sett på allerede om jeg kunne på en eller annen måte fått inn i stedet for Anit Chebe. Ja, for nå er det jo sånn at han som han kjemper mot i Stoke, han er jo i Afrikamesterskapet. Så han kommer til å få spilletid, og han kommer ikke til å benke så lenge han spiller sånn som han gjør nå. Øyunn? Nei, hvis han fortsetter sånn, så kommer han til å spille. Selv jeg har vært opptatt av å toppe elveren, og ikke vært opptatt av å ha gode benkspillere, og ha en dyrke elver og bruke midlene der. Men nå som vi går inn med blanks, double game weeks, så kan det være greit å ha en benk som man kan spille på. Og spesielt så her nå rundt 26 og 28 der er det mange lag som ikke har kamper. Men du nevnte så vidt, Øyvind, dette med blanks. For det er ikke sikkert alle der ute vet hvordan ting fungerer på dette spillet hvis ikke de har spilt så lenge. Knut visste du ikke i begynnelsen, men nå har du jo fått inn med teskje, tipper jeg, etter at du brukte 2 chips. Men her ser vi i hvert fall oversikten over hvor stor sannsynlighet det er for at de lagene i rødt da kommer til å få en såkalt blank runde i runde 26. Kan ikke du si litt hva det betyr, Øyvind? Det betyr rett og slett at da spiller ikke de i den Game Week 26 i fantasy-sammenheng, og den runden blir flyttet til senere. Det betyr at hvis du da har Zlatan og Aguero, for eksempel, så vil du stille uten deg i den runden, og må da ta frem noe gull for benken, eller kanskje bruke en hits. For det er sånn at United slo jo Hull 2-0 hjemme. Det er returoppgjør der. Og Southampton slo Liverpool 1-0 hjemme, så det er returoppgjør der. Men hvis nå Southampton klarer å ri ut den stormen på Anfield da, så kan vi få en situasjon der City, United og Arsenal og Southampton alle må stå over runde 26. Og hvis du da sitter der med Van Dijk, Sanchez, Giroud, Aguero, Zlatan, Phil Jones, så kan du plutselig ha 6-7 mann som ikke spiller i runde 26. Og da kan det være greit allerede nå, Knut, å tenke frem mot det. Ja. Det er et godt tips. Jeg har tenkt å ta med meg. Ja, og disse rundene her kan endre helt strukturen i spillet. Plutselig er det noen, nå må jeg fjerne hele den gjengen her, og så senere igjen, så får jeg dobbeltrunde. Og da vil du ha inn på Zlatan som har 2 kamper, og capen, eller en triple cap, hvis du hadde hatt den chippen igjen da.
Så det viktig å ha det her i bakhodet og tenke litt over det. For folk tenker at ja, men dette runde 26, men de rundene kommer fort. Altså. Ja, det kommer fort. Særlig hvis du sitter med syv mann nå, som risikerer å være ute av laget når de kommer til den runden. Da må du plutselig i hvert fall fram med wildcard hvis du har tenkt å bruke det lenge. Så må du plutselig bruke det allerede nå. Så det er i hvert fall greit for spillere å merke seg dette her. Og vi har jo akkurat samme situasjon i runde 28. Rett etter, ja. Det er ikke lenge etter, ikke sant, som du sier. Her ser du da, det er 77% sjanse for at Chelsea og Watford ikke spiller den runden. På bakgrunn av at det treffer akkurat når FA-cupen spilles. Vi må bare gi kreditt, må nevne kjapt, han Ben Krellin på Twitter som vi har lånt den statistikken her. Men det er jo en ting som er greit å merke seg, sånn som Everton og West Ham da. De kommer ikke til å få noen blanks, og de kommer ikke til å få noen double game weeks hele sesongen, sånn som det ser ut nå. Eneste er at hvis det for eksempel skulle bli masse snø da, og en av de blir utsatt, så kan det jo skje. Men i utgangspunktet så kommer de to lagene der til å spille alle rundene. Form over fictures, hva er det viktigste, tenker dere? Er det formspillere, eller ser dere på programmet? Kan begynne med deg, Øyvind. Offensivt så er jo form det som betyr mest. Defensivt så er det litt mer på terminlista. Det er egentlig sånn jeg tenker. Da. Men det er jo et samspill og en vurdering hele tiden. Når som Arsenal, for eksempel, og Tottenham etter hvert har et bra program, så vil vi gjerne ha spillere derfra. Men jeg bytter ikke ut Sanchez, Zlatan, bare fordi de har noen tøffe kamper. Han skårer mot alle. Som gjelder Defoe også. Han skårer mot alle. Ja. Hva tenker du, Knut? Ja, nei, jeg er egentlig helt enig i vurderingen, ja. Altså for meg så det offensivt så dreier det seg om å finne, altså for meg da, det laget som der og da virker som har best form. Og så er det jo selvfølgelig, hvem er det som pleier å score på de lagene da? Altså ofte så er det, på søndagen så er det Defoe. Stort sett bare Defoe. Nei, og Tottenham også, hvem er det som er involvert? Hvem er det som er involvert i Liverpool? Sånn ganske tidlig liksom, så er det jo de tre gutta, og da spilte Firmino på topp også. Og han ble brukt der, og der funker det jo mye bedre. Så de lagene som scorer mye goal og som er i form, og når de ikke er i form, så prøver jeg nå å være kynisk og ta dem ut. Litt bittert at vi har samme filosofi når du er så langt foran. Taktikk og sånn da. Hvilket forhold har du til formasjon? Altså, er det 3-5-2? For det var en seer som påpekte at i begynnelsen så spilte du 5-3-2. Ja, det kan være en og annen kamp, tror jeg. Han mente vel at det var runde 1-4 nå, ikke vært inn og sjekket det. Ja, nei, men altså, stort sett så spiller jeg 3-5-2. Og når jeg har fått disse altså, hvis du ser sånn statistisk sett, så er det vel midtbanespillere som scorer, eller får flest poeng. Og det varierer vel kanskje mest, det varierer minst mellom forsvarsspillere, den beste forsvarsspilleren og kanskje litt lenger ned. Så det der midtbanespillere er dem du kan hente mest poeng på, egentlig, føler jeg. Ja. Øyvind, er du enig? Ja, det er vel en 7-8 midtbanespillere som har skåret mer poeng enn den beste forsvareren. Så å tenke midtbane, det er jo det som gir mest poeng. Og så spisser han også en del som har tatt mange poeng. Da. Men det er også enda litt dyrere enn midtbanespillerne i snitt. Så, du får mer penger per million på midtbanen, ikke minst, for at spisserne er jo så mye dyre. Som regel er du Alexis da. Men han blir jo nesten som en spiss å regne, bare at han spiller på midten. Ja, han har jo vært å regne som en spiss egentlig, for han har jo spilt spiss, og det samme med Firmino. Så det å finne de spillere som da etter hvert får en sånn framskutt posisjon på laget. Joe Allen som plutselig hadde 10-årene tidligere i sesongen. Ja, og Walters får Stoke en liten periode. Ja. Hadde han vært spilt fast, så hadde han jo vært aktuell. Ja. Eller er nesten oppe med spissen. Og, han er det, han var veldig mye inne i boksen hele tiden. Så han har fått en helt annen rolle enn han hadde i starten av sesongen. Da har de spilt en 4-4-1-1, nå er det eller helt der oppe. Eriksen er også lenger opp, og Wingbacken er lenger opp. Så har vi noen spørsmål til deg, Knut, fra seerne våre på Facebook. Det er blant annet Mats Mauno som spør: kommer verdens beste FPL-manager til å beholde kun Aguero fremover? Det har du vel så vidt vært inne på. Foreløpig så beholder jeg den. Men så skal jeg følge med. Men for det som er farlig med beholden er hvis han ikke lykkes nå, og du ser at han får et brukbart program fremover, så vil du gjerne beholde den litt til. Da. Ja, ikke sant? Så får han blank i runde 26. Ja, ikke sant? Så nei, det der må jeg tenke på i forhold til hvilke andre du vil ha inn da.
Og så er det Thomas Edvardsen som spør om du velger spillere etter fictures, eller om du bryr deg mindre om det. Det var vi også litt inn på, om det er fictures eller form. Men, det er mest form, egentlig. Men jeg også titter jo på selvfølgelig kampprogrammet. Og spesielt hvis du skal på de defensive spillere, hvem du møter. Derfor har jeg satt opp laget litt sånn at jeg ofte kan rullere, da. Og bruke en av de tre. Har ofte noen hjemmekamper eller møter et lag som er greit. Og dermed så er sannsynligheten større for at de holder clean sheets, da. Så er det Torleif Øyen som spør om du har hatt flaks med kapteinspinnet så langt. Ja, det må jeg vel ha hatt. Så hadde jeg ikke leda. Så jeg har jo treffet, ikke sant? Altså, jeg har hatt Lukaku når han har gjort det bra den perioden sin, ikke sant? Jeg har hatt Coutinho når han gjorde det greit. Firmino, ikke sant? Så jeg har jo variert litt og treffer greit, da. Ja. Men hvem er det som treffer fremover? På kaptein? Ja. Hjelpe resten av verden her. Nei, altså, men nå, altså, sånn som det har sett ut etter den runden her, så ville jeg ha hatt Kane. Ja. Mot City? Ja, kanskje ikke mot City, men fremover. Altså, han så veldig farlig ut, da. Så synes jeg han løp kjappere, og han synes jeg så veldig farlig ut. Og så er det Ole Henning Jorheim som spør om du er kjempenervøs for at dette skal holde helt inn, eller har du et avslappet forhold til det, at du nå leder med... Jeg er ikke nervøs for at den ikke skal holde inn, nei. Nei, ja, det har jeg et ganske avslappet forhold til, gitt. Ja. Så det får bare komme. Men jeg kommer til å bruke tid og gi gjerne. Ja. Men du våger å drømme om at du vinner nå, eller er det for tidlig? Ja, nei, nå kan jeg jo drømme om det. Ja. Det kan jeg jo. Men det er jo for tidlig, egentlig. Men jeg ligger jo såpass bra an at alt er jo mulig nå. Ja. Ja. Men har du noen kompiser som du diskuterer med? Som, nei, ikke sånn direkte når det gjelder dette her nå. Altså, ingen sånn liga som jeg er med i. Så vi har ikke startet noen liga, nei. Det er en del jeg kjenner som prater mye om det, ja. Det ble så et tema rundt middagsbordet nå som du får så mye publisitet. Tema overalt nesten. Vi har jo en Jensens Bøffhus-liga. Gode, vi diskuterte ikke så mye forrige lag. Jeg bare tok et valg for oss sist, og det var Stanislas innenfor Ellen. Det funket jo greit. Han fikk vel 7 poeng, Stanislas. Jeg tror jeg fikk 84 poeng. Men hvis du der hjemme har noen tips til oss med Gode, hva vi bør gjøre? Ja, vi har jo Kosta her, Gode. Det er jo en aktuell problemstilling. Skal vi kaste den på båten, eller skal vi gjøre noen andre bytter? Skal vi spare bytte? Uansett hva, for det er jo sånn at hvis vi vinner en runde, så vanker det jo premie på samtlige i hele ligaen. Så kom med tips. Og vinner av Jensens Bøffhus, ligaens biffmiddag forrige runde, det er Runa Nadden og Devil FC med 124 poeng. Det er ganske solid. Og trøstepremien går da til Tommy Valentin og Tjukkasgjengen. Han fikk 120 poeng, men ble likevel nummer 2. Så da tenker vi at da får du en lunsj på Jensens Bøffhus-restauranten med Stortinget i Oslo. Hvem er rundens kaptein? Ja, på mitt lag da, så blir det Sanchez, tenker jeg. Ja. Det tror jeg det blir for mitt øye, faktisk. Ja, møter Tom Heaton, da. Ja, men... nei, jeg kan ikke velge noe annet, tror jeg. Nei. Aguero tør jeg ikke å velge. Det er for usikkert, og jeg kommer ikke til å gjøre noe. Og ikke noen av disse Tottenham-gutta heller, så for meg så er det åpenbart, liksom, det er for størst sannsynlighet for at Sanchez skårer flere eller får mer målpoeng enn andre, men ja. Alonso mot Hull da, hadde du tørt å keppe han? Nei. Han brukte vel opp målet sine nå i helga. Men jeg tenker akkurat nå ligger på Hazard. Du tør det? Ja, det hadde jeg. Hazard er... Foran Sanchez? Hazard er mye bedre enn hjemme. Sanchez er bedre borte enn han er hjemme. Og så venter jeg på at det skal løsne skikkelig for Hazard da. Får sannsynligvis en spissrolle. Møter det dårligste laget i Premier League. Ja, da hadde jeg hatt Hazard, så tror jeg kanskje hadde keppet han. Ja, da gjør jeg det. Men da er det ikke noe tvil. Da gjenstår det bare å takke for at du kom, Knut. Ja, veldig hyggelig å ha deg. En ære. En ære. Det er vel det første og eneste gang vi snakker med en som leder Fancy Premier League. Sannsynligvis. Yes. Ja. Takk til deg, Øyvind. Og til deg der hjemme, så ses vi om en uke. Vi har også fått en YouTube-kanal hvor en lengre versjon av det du nettopp har sett vil bli lagt ut. Så hvis ikke du fikk nok nå med disse 20 minuttene, så gå inn på YouTube Gameweek, så får du mer.